Det er sånn i økonomien som i kjærligheten, at når du skal gå inn og date og flørte med nye folk, så kan det være greit å ha avsluttet det forrige forholdet først. En ting er at, fordi det kan jo bli litt sårt hvis man begynner på noen nye ting mens man driver på med det gamle. Men poenget med den økonomiske parallellen her, er at det er innmari travelt å drive og date flere på en gang. Sånn, man har bare 24 timer i døgnet, og sånn er det i økonomien og næringslivet også. Vi har bare de folkene vi har bare den strømmen vi har, og vi har bare de pengene vi har. Og dem må vi bruke klokt. Så derfor så er vi her i dag i kanskje en av de regionene i Norge der en sånn plan er aller viktigst. For å foreslå en gradvis kontrollert og politisk slå opp med oljenæring plan. Vi vil endre skatte- og avgiftssystemet og innføre reguleringer, vri virkemiddelapparatet og innføre omstillingskommisjoner som sørger for at et nytt, grønt, sirkulært næringsliv kan blomstre i kjølvannet av det fantastiske oljeeventyret som vi har lagt bak oss, og som dessverre ikke kan fortsette til evig tid, fordi de bidrar til å koke kloden. I dag er olje- og gassbransjen gjøkungen som sparker ut alle andre initiativer i norsk økonomi. Det er ikke sånn at næringslivet bygges på skuldrene til oljenæringen. Nei, dessverre så er oljenæringens store tyngde i norsk økonomi så svær at det holder i praksis alt annet næringsliv nede. De siste dagene så har vi sett modige klimaaktivister, flere av dem her i dag, som har aksjonert og demonstrert og bedt politikere komme med en plan for utfasingen av norsk olje og gass. Svaret til Equinor-sjefen er at han er helt enig. Nei, jeg tuller. Svaret fra Equinor-sjefen er at de skal holde på med olje og gass i mange, mange år til. Bare de 10 neste årene, folkens, så skal de investere mellom 600 og 700 milliarder i norsk olje og gass. Det er 600-700 milliarder som ikke investeres i løsninger som kan forbedre verden. Og Aker-sjefen er et ekko fra pandemien, ute og ber om en krisepakke for norsk olje- og gassnæring. Vi trenger ingen krisepakke for norsk olje- og gassnæring. Det er heldigvis også avvist fra statsministeren. Vi trenger en krisepakke for omstilling av Norge. Her i Stavanger ser de jo skriften på veggen. Vi vet at statsforvalteren og tidligere nestleder i Høyre har sagt at vi trenger en plan, en strategi for sluttfasen til norsk olje og gass. Så han er helt på linje med klimaaktivister, med Miljøpartiet De Grønne. Han er bekymret fordi at den omstillingen som kom i gang da, etter oljeprisfallet i 2014, den omstillingen har snudd, den er sakka ned, og det går i feil retning. Norsk økonomi er oljeavhengig som aldri før. Og han er også bekymret for at olja tar noen av de dyktigste folkene i samfunnet som andre næringer sårt trenger. Bent Høie sier at aktivitetsnivået er kunstig høyt, og blir det en for brå stopp i oljenæringen, så vil det ramme spesielt Rogaland hardt. Det samme sier for øvrig statsforvalteren i Vestland, tidligere Senterpartileder Liv Signe Navarsete. Det trengs en plan. Og ikke minst klimautvalget 2050 og Statistisk sentralbyrå sier, som regel, vi er vant til det i MDG, de sier at vi trenger en plan for utfasing nå, de er på linje med oss. Men Arbeiderpartiet og Høyre, de kjører på som aldri før, later som at omstillingen skal skje av seg selv. Senest i dag så fikk jeg som svar fra Nikolai Astrup i Høyre at men olje- og gassproduksjon går jo ned, så det her ordner seg. Det er ingen av dem som har tenkt å tilpasse politikken etter det alle vet. De skal ha også en utfasing av olje og gass, men det skal de få til ved å gjennomføre akkurat den samme politikken som har fått oss hit vi er i dag. Og det er ganske merkelig at et parti som har den tradisjonen Arbeiderpartiet har, med å ta vare på arbeiderne i landet, ikke ønsker en plan for utfasing av norsk olje og gass. Og så er heldigvis fremtiden i Arbeiderpartiet
AUF dundrende uenig med sitt eget parti. Det skal vi få høre mer om. Næringslivet trenger forutsigbarhet og klare rammebetingelser. Det de ikke trenger er politikere som sier en ting og gjør noe annet. Næringslivet, store deler av det, sitter og venter på omstillingen. Den kommer ikke med dagens politikk. Vi må ha en plan som gir kraft og tro på at nå er oljealderen forbi. Den kan få en trygg slutt, og alderen for alt mulig annet er her. Så, ja! Skulle gjerne hatt en øl nå, men det vent litt. Omstillingen bort fra olja er nødvendig for jordkloden vår, for alle generasjoner, for alle arter, og ikke minst for at Norge opprettholder velferden. Norge kan og skal bli en drivkraft i energiomstillingen og i utvikling av nullutslippsløsninger. Folkens, Rogaland vet det bedre enn noen andre. Yes, we can! Så i dag så presenterer vi en strategi. Den skal straks introdusere partilederen vår, som viser hvordan en gradvis og styrt utfasing av norsk olje og gass gir effektive klimakutt, langt mer effektiv enn omtrent alle andre tiltak i Norge. Hvordan det kan gjøre Norge til en global pådriver i omstilling, og ikke minst hvordan det frigjør ressurser til at norsk økonomi i fremover kan være med å forbedre verden i stedet for å koke kloden. Og til slutt så må jeg rette en uendelig stor takk til alle som allerede har vært med og gitt innspill, og først og fremst til oljenettverket vårt under ledelse av Andreas Ormevik og Marius Heide, som har jobbet knallhardt med dataanalyser og datagrunnlag og prognoser. Så de er ikke lett å finne, skal jeg love dere, for å lage en troverdig og trygg plan. Og med det så skal jeg gi ordet til partileder Arild Helmstad. Tusen takk, Ingrid. Det må jeg si. Jeg kan skrive under på hvert eneste ord. Vi er jo kommet hit til Stavanger i dag fordi det pågår en oljemesse. Og vi har lyst til å snakke om det som den messen egentlig burde ha handlet om. Og hva er det den burde ha handlet om? Jo, den burde ha snakket om at vi trenger en kontrollert og styrt avvikling av norsk olje og gass. Og som Ingrid sa, så er det ganske mange som etterlyser denne planen, og ikke minst er det jo klimaaktivistene. Men det gleder meg også at forvaltningen har begynt å etterlyse dette. Byråkratene, næringslivet gjør det, og selvfølgelig klimaforskerne har ropt om dette i mange år. Men de har jo ropt så lenge at det er nesten ingen som hører lenger. Regjeringen og oljeselskapene og flertallet på Stortinget, de stritter da dessverre imot. Ikke overraskende, men likevel farlig. Og det er jo sånn at det kommer stadig nye forklaringer på hvorfor akkurat vår olje og gass, den må fortsette å pumpes opp. Og det er den ene fantasifulle forklaringen etter den andre, men det er ingen som sier det som de egentlig og faktisk mener og står for. Og det er jo det at økonomisk inntjening på kort sikt for oss som lever her og nå, det er mye viktigere enn langsiktig trygghet og frihet for de som kommer etter oss. Ja, jeg har tenkt å lansere denne planen, men det er noen myter som vi også må ta tak i. Og den første, jeg vet ikke om alle ser dette, men det er da en utmerket Excel-fil som viser, eller en utskrift fra en Excel, som viser at nei, det er ikke sånn at norsk olje og gass er renest i verden. For det er nemlig stor forskjell på det som skjer ute på sokkelen, mellom de ulike feltene. Og vi har hørt at Aker BP-sjefen har proklamert at hvis ikke vi produserer mer olje og gass, ja, så kommer jo de globale utslippene til å gå opp, for det er jo noen andre som kommer til å selge olje og gass til Europa. Og de vil jo ha, det vil være fra land med høyere utslipp. Så det er en sannhet med modifikasjon av dette. En annen ting er jo at det er jo ikke sikkert at det kommer olje og gass fra andre steder. Det kan jo være at de heller vil produsere vindkraft eller grønn hydrogen eller sol eller masse andre ting som de skalerer opp i høyt tempo.
Men hvis vi tar utgangspunkt i det da, at vi godtar at det er høyere utslipp andre steder enn i Norge, ja, så viser jo denne her at det er ganske mange av de feltene som er tegnet inn her som har høyere utslipp enn verdens gjennomsnittet. Og det er jo ganske oppsiktsvekkende, for det er det ingen som snakker om. Oljenæringen snakker aldri om det. En tredjedel av de oljefeltene som vi teller som oljefelt, det er 33 totalt. Det finnes flere måter å telle det på, men vi tar klusteret av oljefelt. Da er det 33 stykker. Det er sånn man rapporterer på utslipp på norsk sokkel i dag. Noen ganger så snakker man om mindre felt som hører til større felt, og da er det mer enn 100 felt. Men vi opererer med tallet 33. Og av de så er altså en tredjedel produserer noe med høyere utslipp enn verdens gjennomsnittet. Jeg kommer til hvorfor det er lurt å avslutte akkurat de først, men det skal jeg ta litt etterpå. Så hører vi også det at vi trenger demokratisk olje. Det er mye bedre. Atmosfæren synes det er mye bedre at det kommer fra et demokrati enn at det kommer fra et kleptokrati eller petrokrati eller hva vi skal kalle det. Men er det egentlig riktig? Fordi er det sånn at Europa kommer til å trenge gassen fra Norge i overskuelig fremtid for å kjempe imot Putins diktatur? Og det er sant. I dag, Norge står for 30% av eksporten, eller importen til Europa. Men det er ikke sant hvis vi begynner å se frem mot 2040. For EU har besluttet at fossil energi som oppvarming, det skal fases ut, og EU-landene skal kutte utslippene sine med 90-95% frem til 2040. Det er det som ligger inne i forslagene, og det er det som er forventet politikk fra EU i dag. Det betyr faktisk at allerede kontraktsfestet gass fra EU, Norge og Algerie, det er tilstrekkelig for å dekke gassetterspørselen i Europa i 2040. Det betyr helt konkret at vi trenger ingen nye prosjekter eller ny leiting. Det er ikke nødvendig. Hverken i Norge eller i andre land. Likevel så bruker altså regjeringen dette her som en unnskyldning for å lete etter mer og for å investere mer. Det er også sånn at mange av de planlagte feltene som skal starte produksjonen i årene frem til 2030, ja, det er felt som inneholder masse olje. Faktisk så er de feltene som skal åpnes frem til 2030, de inneholder 65% olje. Og det har jo ingenting med Europa sin sikkerhet fra Russland og frihet fra russisk gass å gjøre. Så det er bare rett og slett en unnskyldning når regjeringen godkjenner alle disse feltene her som ikke handler om gass i det hele tatt. Det er også sånn at når du leter etter olje, så vet du ikke hva du finner. Du kan finne gass, du kan finne olje, det vet man aldri før man faktisk har gjort det. Likevel så vil man altså lete mer. Et eksempel er Yggdrasil, som er et felt som er rett utenfor Vestlandet her. Det er det største pågående utbyggingsprosjektet i landet. Og feltet har en klar overvekt av olje. Og elektrifisering kommer til å kreve strøm tilsvarende 55 000 husstander hvert år. Så går vi over til selve planen. Vi har tenkt at vi skal fase ut 98% av norsk olje- og gassindustri innen 2040. Det er da også FN mener at alle land skal ha netto null utslipp. Det er det som faktisk er nødvendig. Det kommer til å gi, med vår plan, langsiktig lavere arbeidsledighet, lavere utslipp og lavere strømforbruk og strømunderskudd i Norge. Vi har tre prinsipper for dette, eller vi har egentlig flere, men her er i hvert fall de tre hoved. Det er altså null utslipp i 2040, som sagt, null leiting og investeringer, prioritering etter utslippsintensitet. Og leiting og investering, det må altså opphøre fra og med i dag. Det er egentlig det viktigste med denne planen, at vi slutter å leite og slutter å utvikle nye felt allerede nå. Felt som har høyere utslipp enn verdens gjennomsnittet, det er de første vi skal fase ut. Utvinningstillatelser, de blir ikke forlenget i hovedsak med vår plan. I dag er det stort sett automatikk at man får forlenget det. Vi får ingen flere planer om kraft fra land til plattformene skal bli godkjent. Så det er det slutt med. Og så er det også litt sånn tekniske ting, men vi trapper opp avgiftene på, til oljenæringen. Og så har vi da en fase. Vi har tre faser for å trappe ned oljen. Det er da femårsperioder. Det første er frem til 2030. Da er det 12 felt. For alle sånne nerder som liker navn på felt, personlig så synes jeg det er litt vanskelig å huske forskjell på Njord og Norne og Ula og alt Yme. Men perioden frem til 2030 så er det altså 12 felt som vi skal ha ut. De har høye utslipp og de gir få inntekter. Og det er nesten rene oljefelt, eller felt som har høy andel olje.
Og de fleste har produsert i minimum 25 år, og det er altså gamle installasjoner og felt. Fra 2030 til 2035, da er det egentlig hovedbolken, 16 felt vi vil ha ut. Og da kommer flere felt til å oppleve så store fall i produksjonen at utslippene kommer til å bli høyere enn verdens gjennomsnittet. Utslippene øker jo eldre feltet blir, for du trenger mer energi for å få opp de siste ressursene i brønnene. Flere har også så lav gjenværende produksjon at det er bedre at vi bruker den strømmen som da er på noen av de feltene til andre formål. Og så de siste 5 årene, som veldig mange har lyst til å snakke mye om, men som egentlig er de minst viktige. Men når vi kommer så langt, så har vi altså kommet godt i gang. Men nå er det 6 felt som fases ut. Det er produksjonen kommer da også til å ha falt så mye at det gir lite mening å bruke store mengder kraft for å pumpe opp de aller siste reservene i de feltene. Noen av de feltene der, eller de siste der, de vil være i hovedsak elektrifisert. Og det betyr at vi frigjør masse strøm. Og merk dere det at når et felt er elektrifisert, så er det lettere å pumpe, bruke mer energi på å få opp de siste ressursene. Sånn at du i praksis da sleiker disse siste dråpene ut av feltene med hjelp av strøm fra land, som betyr dyrere strøm for folk, som betyr mindre strøm til grønn energi, og som rett og slett gjør at vi kommer til å forbli et oljeland alt for lenge. Så det er også grunnen til at vi ikke er så veldig glad i elektrifisering. Litt om konsekvensene av vår plan. Vi mener at dette her vil være den beste løsningen, både for de som er direkte sysselsatt i oljenæringen i dag, som er ca. 26 000. Alle de som indirekte jobber i oljen, som er en god del flere, men ikke minst også for Norge som helhet. Og regjeringen slår selv fast i perspektivmeldingen som nylig kom, at oljebransjen i dag sysselsetter mange av de som trengs i andre næringer hvis vi skal begynne med andre ting enn olje. I perspektivmeldingen så står det også at avtagende aktivitet i oljebransjen, det kommer ikke til å skape en langvarig ledighet. For det arbeidskraften kommer til å være etterspurt mange andre steder. En styrt avvikling vil også gjøre at flere andre næringer får mer oppmerksomhet, og rett og slett man frigjør mye av det som trengs for å få i gang andre næringer. Og det er jo litt artig at regjeringen da har laget en perspektivmelding, og de snakker den ene dagen om at ja, det vil jo bli mindre aktivitet i oljen, men de foretrekker altså å ha en markedsstyrt avvikling av norsk olje og gass. Det kommer til å gjøre folk, de som jobber i bransjen, de som er i familie med de som jobber i bransjen, mer sårbare. Det kommer til å gjøre lokalsamfunnene mye mer sårbare for de endringene. Og vi er jo redde for at et plutselig oljeprisfall, sånn som vi opplevde i 2014, det kan få ganske store konsekvenser. Høy arbeidsledighet. Sånn som vi så også her i Rogaland i 2014. Man klarte jo seg for all del, men det skyldes jo også at man etterpå begynte å booste oljenæringen igjen. Og nå er vi jo tilbake igjen, minst på 2014-nivå når det kommer til norsk oljeavhengighet. Og så er vi enige i bekymringene til statsforvalteren her i fylket, som heter Bent Høie. Rogaland trenger en målrettet satsing på fornybarnæringene og på de jobbene som folk her i fylket skal leve av etter olje og i fremtiden. Vi trenger ikke en innlåsing i olje frem til markedet kollapser. Vi har da tenkt at vi vil innføre en lignende ordning av det vi har på oljenæringen, som bare oljenæringen får i dag, nemlig at staten går inn og tar en god del av investeringene i nye felt. Det ligger på mellom 25 og 40%, sånn cirka. Vi vil ha en tilsvarende ordning for fornybarnæringene og for nye grønne bedrifter. At staten går inn, tar en del av risikoen, men også får en del av inntjeningen. Det mener vi vil gjøre at vi får mange flere industrisatsinger, store industrisatsinger, som vil bidra til at Norge hjelper verden til en styrt omstilling vekk fra olje. Vi mener jo at det hele det offentlige virkemiddelapparatet i Norge, som er fantastisk, vi har veldig mye bra virkemidler, at det må innrettes mot at vi skal skape nye næringer etter olje. Vi ønsker også å gi skattelettelser til små bedrifter i oppstartsfasen. Og jeg synes jo det er rart å høre på alle de som mener at nei, men dette vil jo gjøre at vi ikke klarer å skape nye næringer, nye bedriftsmuligheter. Fordi at jeg tror på norsk næringsliv. Jeg tror at gründere, oppstartsbedrifter, når de ser at oljen er på vei ut, så kommer de til å ikke være avhengig av at staten skal sitte og peke på de ulike næringene. Nå skal det være så mange der, så mange der. Men de kommer selv til å finne ut forretningsmulighetene.
selv til å starte opp de tingene. Her i Rogaland har jeg vært på så mange bedrifter som driver med så mange prosjekter som er fantasifulle, og noen av dem kommer sikkert ikke til å lykkes, men veldig mange av dem kommer til å få frem de løsningene vi trenger i fremtiden. Det skjer allerede, men det hadde skjedd mye, mye mer hvis vi virkelig satte fart på omstillingen vekk fra oljen. Ja, det er sånn vi skaper trygge jobber for alle for alltid. Jeg må si noe om strømforbruket, for det er jo noe som er i ferd med å skje, som folk har begynt å merke, at vi har i ferd med å få et kraftunderskudd i Norge. Og det er en stor krise for veldig mange, og vår omstillingsplan mener jeg kommer til å løse dette. I dag så krever oljebransjen 7% av all strøm i dette landet. Og det kommer nesten til å dobles frem mot 2030, når vi elektrifiserer alle de nye feltene. Ja, det blir jo lav omstilling på sokkelen av det, for det betyr jo at du har en unnskyldning til å la dette stå en stund, for det produserer uten utslipp, sant? Og da kan man forlenge det levetiden. Det blir ikke noe omstilling av det. Det blir ikke noe omstilling på land, fordi kraften kommer ikke til å være tilgjengelig for de som trenger den. Jeg var i Nord-Norge, og det er liksom, hvis du skulle elektrifisere et bittelite oppdrettsanlegg, så fikk du ikke strøm, for det Snøhvit hadde fått kontrakten. På den tiden så var det også planlagt et oljefelt langt pokker ute i Barentshavet eller Nordishavet, eller hvor det er, som også skulle få strøm. De var altså prioritert lenge, lenge før små lokale oppdrettsbedrifter som ønsket å gå foran i det grønne skiftet. Så det er jo det man får. Man får nei hvis man vil starte opp en grønn ny bedrift i store deler av landet. Det hindrer jo selvfølgelig jobbskapingen og alle de gründerbedriftene til å komme i gang. Verst så er jo situasjonen denne her, i region Vest og i region Sør, som er da Sør- og Vestlandet. Og det er jo kanskje der også, nå er jeg vestlending selv, så jeg kan vel si dette her, men det er også der mange av de smarte gründerfolkene, skapertrangen, lever mye i denne regionen. Så det betyr jo også at det blir mindre til alle de smarte hodene som befinner seg i dette området. Ja, i vår plan så frigjør vi da hele 12 terawattimer i året, sammenlignet med hvis vi bare fortsetter med dagens utfordring, eller utvinning. Og det er mange måter å si hva 12 terawattimer er, men det er litt under 10% av det totale energi, eller strømforbruket i Norge. Strømforbruket. Det tilsvarer like mye som hele fastlandsindustrien bruker i dag. Og det er ganske mye. Det er liksom, vi har masse smelting av diverse ting. En tiendedel av det samlede norske husstander bruker av strøm. Og tenk på alle de industrijobbene som vi kunne fått til når vi frigjør dette. Vi kan også spare masse natur, fordi at vi bygger ut fornybar energi, vindkraft, på hodeløse måter når vi har for dårlig tid. Det har vi sett så mange eksempler på. Og da har vi altså tid til å gjøre dette litt smartere på en lurere måte. Og vi er i ferd med å tape masse industrimuligheter til andre deler av verden, fordi at vi henger fast i oljen. Så dette er da løsningen for å få dette til. Og så er det jo sånn... Noen av dere har sikkert vært på sånne bedriftsbesøk. Men det er noen ganger så kommer det første de kommer opp med, det er liksom omsetning og et eller annet avkastning og alle mulige greier. Og så er det noen bedrifter du kommer til som aldri snakker om økonomien i det hele tatt, som bare er opptatt av det de skal skape og det de skal få til. Vi i MDG, vi er litt sånn på den siste. Vi liker best å snakke om alt det vi skal få til med våre tiltak. Men det er alltid noen kritiske røster som lurer på, ja, men hva koster dette? Og lurer fryktelig på økonomien. Og det har jo kommet fantasifulle tall fra Sokkeldirektoratet i forrige uke, som snakker om at man kommer til å, hvis ikke vi gønner på å finne mer og lete etter mer olje og gass, så kommer vi til å tape et helt oljefond. Det viser seg at det var et totalt feil, en total feilslutning. Klaus Mohn har også tilbakevist det. Men vi innrømmer at sammenlignet med business as usual, så kommer vi til å tape cirka, gitt en god del forutsetninger som jeg kommer tilbake til, så vil det koste oss cirka i underkant av 2000 milliarder. Altså 70 milliarder hvert år, mindre inn til oljefondet, hvis vi gjennomfører denne planen. Og det betyr at vi... det betyr at det kommer ikke til å være gratis. Og hvis du sammenligner med noen av de fremtidsskrivningene, så kommer ikke vi til å ha kanskje like mye penger på bok i 2050 som vi ellers ville hatt. Men... Da har ikke vi regnet med at vi skal bruke de ekstra ressursene, de ekstra hodene, de ekstra kapitalen til å skape nye jobber. Det kommer også til å gi inntekter til AS Norge. Og det er ganske viktig. Og så
Det også sånn at vi, det tallet som vi har, jeg synes jo det et relativt lavt tall. Hvis du sammenligner med Sokkeldirektoratet, som snakket om 16 000 milliarder i tapte inntekter, så har vi altså litt under 2. Og grunnen til at vi har et annet tall enn de, er jo fordi at vi avvikler norsk oljenæring på en smart måte. Vi tar de dårligste, dyreste og mest utslippsintensivene feltene først, og så er de som tross alt er mest lønnsomme og har en langsiktig, litt mindre ubærekraftig modell, de tar vi til slutt. Og det betyr også at vi minimerer kostnadene ved avviklingen. Og det kan du gjøre hvis du gjør dette på en styrt måte. Hvis markedet får lov til å bestemme det, ja, så blir det jo ikke nødvendigvis så veldig riktig gjort, og det kan koste oss mye mer. Og poenget til regjeringens opplegg og business as usual er at i dag så betaler staten veldig mye av kostnadene ved å lete etter ny olje. Og hvis de ikke finner noe, og vi fortsetter å lete og lete og lete, vi finner mindre og mindre, ja, så blir jo det regnestykket mye dårligere. Risikoen med staten og regjeringen sitt scenario og sin måte å jobbe på er mye, mye større enn med oss. Vi har en forutsigbar plan. Vi vet hva det kommer til å koste. Mens regjeringen opererer med fantasitall. Den ene dagen så er det altså 16 000 milliarder, den neste dagen så er det et helt annet tall. Og i virkeligheten så kan dette bli store tap for Norge, hvis ikke vi tar regien og bestemmer dette selv. Vi har heller ikke da tatt inn i regnestykket at det å ikke fikse klimaendringene, det er det dyreste av alt. Bra, da begynner jeg nærmest slutten, og oppsummert så gir altså denne her planen oppskriften på hvordan vi kan maksimere våre utslippskutt fra sokkelen, mens vi begrenser de økonomiske konsekvensene. Vi øker kraftoverskuddet i Norge, og vi forhindrer masse arbeidsløshet over natten. Og tiden for olje og gass, det vet vi, alle sier jo det, den er allerede på hell. I 2050 så er produksjonen, også fra ifølge mange andre enn oss, den er forventet å være 65% lavere enn i dag. Vi trenger flere bein å stå på. Vi trenger å kutte utslipp raskt nok til å forhindre enda verre klimaendringer, og da trenger vi altså kraft og kompetanse. Det er naivt å tro at næringslivet kan klare å skape nye jobber som vi trenger, uten at regjeringen er tydelig på hvilke rammebetingelser som skal gjelde fremover. Og det er det vi politikere som altså må gjøre. Så denne rapporten viser at en planlagt avvikling av norsk oljeindustri, det kommer ikke til å rive teppet under velferdsstaten. Det kommer ikke til å føre til massiv arbeidsløshet. Det kommer ikke til å ødelegge kommuneøkonomien rundt omkring. Tvert imot så vil det føre til at flere jobber kan skapes, at vi øker sikkerheten til de ansatte på sokkelen, på plattformene, og at vi unngår skyhøye strømregninger til folk og til bedrifter. Ikke minst så kan vi gjennom denne planen vise at det er mulig å skape håp i en verden hvor det kan av og til se litt mørkt ut. For det er mulig å løse de store utfordringene som vi står i. Her viser vi det felt for felt, år for år, hvordan vi skal gjøre det. Og når Norge på denne måten kan gå foran og virkelig stå sammen om et viktig samfunnsprosjekt, så vil det også skape håp for en bedre verden som ligger fremfor oss. Det er sånn vi skaper en trygg fremtid og en god velferd for alle, for alltid. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk til Arild for en veldig god gjennomgang av hvordan en strategi for sluttfasen til norsk olje og gass kan se ut, og ikke minst hva det er som kommer til å bidra positivt av å frigjøre de ressursene som i dag er låst inne i olje- og gassbransjen. Og så er det sånn at den rapporten som dere har foran dere nå, det er bare et forslag. Det er ingenting vi i Miljøpartiet De Grønne ønsker mer enn at andre organisasjoner, fagmiljøer, partene i arbeidslivet og ikke minst andre partier setter seg ned og gjerne finner masse i våre rapporter vi er uenige med. Men poenget er, kom med sine forslag til strategier for utfasing av norsk olje og gass. Det er den debatten vi er nødt til å starte nå. I stedet for å late som at vi er nødt til å enten utvikle eller avvikle. Nå må vi avvikle for å utvikle, og for å diskutere
hvordan det kan hende, så har jeg med tre. Det er ikke alle programforpliktet til å være helt enige med Miljøpartiet De Grønne. Så jeg vil ønske velkommen opp her Frøya Skjoldsæter, som er nestleder I Grønn Ungdom. Du kan komme opp. Gaute Skjervø, som nestleder I AUF, og foreløpig eneste lederkandidat til AUF. Og klimaaktivist Jonas Kittelsen. Velkommen opp. Har dere fått dere noe drikk? Da det sånn, vi har en mikrofon på deling, så den får dere sende rundt. Og først av alt, tusen takk for at dere kommer I dag til oss. Jeg vet at dere alle har et hektisk program, som alltid. Men jeg gleder meg til å snakke med dere om utfasing av norsk olje og gass. Jeg har lyst til å begynne med deg, Frøya. som fra Vestland, Bergen. Kan ikke du si litt om hvorfor tror du at det så viktig at vi nå begynner å prate om utfasing av norsk olje og gass? Jeg tenker at det der litt todelt. Det flere grunner at vi må snakke om utfasingen av norsk olje og gass. Den første og åpenbare grunnen det at norsk olje med på å koke kloden, bidrar til å forverre de klimaendringene som vil være livstruende for menneskeheten I fremtiden. Så å kjempe for å kutte I olje- og gassindustrien, det ikke bare et viktig tiltak for klima, men det også et viktig tiltak for å sikre velferden vår I fremtiden. For de som har blitt sagt flere ganger, så trenger vi en styrt avvikling av norsk olje- og gass, som en viktig inntektskilde, I stedet for en markedsbasert krasjlanding. Yes, det flere grunner til, både klima og fordi at det viktig for å sikre velferden vår, ikke bare nå, men også I fremtiden. Det, jeg skal innrømme at jeg enig med Frøya I akkurat det. Så har vi Gaute Skjervø her. Og jeg har lyst til å spørre deg, for du jo med I et parti som jeg vil påstå akkurat nå står for business as usual oljepolitikk. Men så vet jeg at du har et litt annet syn på hvordan vi skal angripe klima- og oljeproblematikken enn Arbeiderpartiet. Hvorfor mener du at det å snakke om utfasing av norsk olje og gass viktig fra et sosialdemokratisk perspektiv og den tradisjonen som Arbeiderpartiet og Arbeiderbevegelsen på en måte forvalter I Norge? Svaret på det finner du hvis du tar deg en tur ned på oljemessa I Stavanger og ser noen av verdens største oljeselskap og måten de lever I en parallell virkelighet. De lever I en verden hvor klimakrisen ikke ekte, hvor norsk olje og gass demokratisk og ren og snill og grei, når realiteten at det finnes ingen faglig støtte til det synspunktet. Det kapitalister som har som mål å tjene penger, og som I går står og spiller John Lennons Imagine for å fortelle oss at om vi bare har litt mer olje og gass, så kan vi imagine a better future for oss. Så det fullstendig avkoblet I virkeligheten som resten av oss skal leve I, som min generasjon og Frøya som generasjon skal vokse opp I, også Jonas som generasjon skal vokse opp I. Og jeg må bare si at når jeg I Stavanger, så funker det motsatt meg da. Jeg åpenbart sendt hit oljenæringen og betaler, nemlig at vi skal bli veldig positive til alt de hjelper med. Men det funker helt motsatt, fordi at de arbeiderne som jeg og Andreas fra Grønn Ungdom I går møtte på Johan Sverdrup, en fantastisk fabrikk, kjempeimponerende konstruksjon midt ute I Nordsjøen, de ble holdt for narr av arbeidsgiverne sine og av de interessene som skal sørge for at de har en jobb å gå til om 40 år. De blir fortalt at om 40 år kan du stå akkurat samme sted, jobbe med akkurat det samme, bare tjene dobbelt så mye. Og det ikke riktig. Og derfor så opplever jeg at debatten trenger framfor alt at noen drar andre retninger. Det siste jeg skal si om det her Aker BP I går, som lever I en sånn helt sånn sirkusvirkelighet, etterspør mer penger for det offentlige, når olje- og gassbransjen går så det grin. De kjenner penger som marginene tyt ut ørene på dem. Og jeg kødde ikke. I går så var jeg på flere sånne minglefester som man gjør programforpliktet til. Der serverer de også hummer og kanarer, liksom. De serverer hummer på ekte. De serverer sjøreker. Det blåskjell. Det går så det griner næringa. De skal likevel ha pengene til fellesskapet. Så man må realitetsorientere dem, og også det norske folk. Og det glad for at MDG med å gjøre det. Som et siste poeng. Vi synes dere konservativ, da. Fordi AUF så vil vi legge ned I 2035.
Nei, men bortsett fra at ungdommen litt radikal, så jeg enig med Gaute. Takk for det, Gaute. Og så har vi siste paneldeltaker, Jonas Kittelsen. Jeg vet at du har hatt det travelt opptatt, ikke med å ta pengene til oljebransjen, som jeg glad for at Gaute gjør. Spis sommernummers, gjør for all del det. Men du har hatt en litt annen rolle på ONS så langt, og demonstrert og vist at det finnes motstemmer som ikke er med på det sirkuset. Mm. Og jeg har lyst til å spørre deg litt sånn overordnet. Klimakampen er jo en menneskerettighetskamp. Mm. Og hvorfor er det viktig at det er Norge som skal gå foran og vise vei i akkurat den menneskerettighetskampen? Mm. Ja, stemmen min kan være litt shaky, for jeg har skreket så mye i dag, så jeg håper det greit. Og så må jeg si at jeg hyller alt du sier. Det er ganske interessant, fordi vi har klart å samle 100 aktivister, og veldig mange av dem er danske og svenske, og de er virkelig sjokkert, altså. Sjokkert over hvordan det er i Norge. De hadde ikke forstått hvor innbakt og dynka vi er i våre egne oljefortellinger, og virkelig fått en reality check. Og det går jo også opp mot menneskerettigheter, da, at den koblingen der er så tydelig i de landene, og det er ikke kontroversielt å si, mens her så virker det som en litt sånn fjern, litt sånn rar ting som ikke er etablert i det hele tatt. Men det er jo etablert av FN at klima- og naturkrisen utgjør det største trusselen mot menneskerettigheter. Utgjør den største trusselen mot matsikkerheten vår. Også av FBI til og med allerede i 2007 sier jo at det er den største trusselen mot sikkerhet, ikke sant? Så det er jo denne parallelle verden da, som er der. Men så er det den på en måte parallelle verden er så langt frakoblet den smerten og døden på et vis som gjennomsyrer fremtiden vår. Og det er jo noe av det som er spesielt. Jeg har vært mye på FN-konferanser, og jeg har flere mennesker som har dødd siden forrige FN-konferanse var på, av mine venner. Og liksom den nærheten til den helt reelle, basale mat, vann og et tak over hodet, det er så langt unna, og det synes jeg nesten er det vanskeligste med å snakke med de på oljemessene, eller snakke med oljefolk, fordi den distansen er så stor at jeg vet ikke hvor jeg skal starte. Jeg klarer ikke å finne et felles på en måte, punkt, da, fordi det er så langt unna. Så det er på en måte, den menneskerettighetsfronten føler jeg bare er ja, en enorm distanse som vi må begynne å etablere mye sterkere. Mm. Takk. Og apropos distanse, nå er jo dere er jo invitert, og det er litt tilfeldig at det ble et ungdomspanel. Dere er først og fremst invitert fordi at det her er veldig viktige stemmer i norsk oljepolitikk, og kommer til å være veldig viktige stemmer fremover. Men nå ble det et ungdomspanel, og for å følge opp på det da, den distansen, så har jeg lyst til å spørre deg, Frøya, om du er jo representant for ungdommen, som Gaute og Jonas også. Og hvordan oppleves det å stå i det som egentlig er en generasjonskonflikt på mange måter om fremtiden som dere alle tre har snakket om, og den virkelighetsbeskrivelsen som nå maler jeg med litt bred pensel her, men jeg tør å si at det er mest godt voksne folk som i hvert fall står i den parallelle virkeligheten som Jonas beskriver. Ja, under Arendalsuken i år så har vi suttet i mange debatter om olje der ender med at dere også har. Så har det blitt fortalt at det er viktig å fortsette med olje og gass på grunn av at olje og gass det sikrer den globale sikkerheten vår. Det er viktig for sikkerheten vår. Og det er jo et paradoks, fordi at den store trusselen mot velferden vår også, men den globale sikkerheten vår, det er klimakrisen. Det er den store trusselen mot sikkerheten vår. Klimaendringene, det fører allerede millioner av mennesker på flukt. Det er i 2050 så vil det føre til at titalls millioner av mennesker, hundretalls millioner av mennesker blir tvunget på flukt på grunn av klimaendringer.
Det fører til ressursmangel, som fører til mer sykdomsspredning, det fører til mer krig og konflikt, og det fører også til naturødeleggelser og store naturproblemer her i Norge, for eksempel sånn som vi så under Hans. Så det føles jo veldig paradoksalt at man skal diskutere den globale sikkerheten, og at man får sånn voksenstemmer i debatten som skal på en måte mansplaine litt for ungdom, at det å satse på norsk olje og gass, det er viktig for den globale sikkerheten, og vi jo veldig tydelig ser at det er stikk motsatt. Vi kommer jo til å vokse opp i en mer usikker verden enn det foreldrene våre har gjort, og det at vi har en olje- og gassbransje som fortsetter å pumpe, og en stat som fortsetter å pumpe penger i en næring som vil bli en direkte trussel mot menneskeheten og mot vår generasjon i fremtiden, det føles jo som et svik mot ungdomsgenerasjonen. Så det svaret på spørsmålet ditt er at det føles veldig kjipt. Men det er jo på en måte den grunnfortellingen som foreløpig ikke resonerer helt med i hvert fall oljelobbyen og oljedirektørene. Men hva tenker du om her hjemme i Norge som en ungdom som skal inn i et arbeidsliv og som kjenner mange som skal inn i et arbeidsliv som er så oljedominert? Jeg kan bare spørre, kjenner du mange som er på vei inn i olja, eller som skal inn i olja? Ja, det er mange, jeg kjenner mange som ønsker å jobbe i olje når de blir eldre. Jeg synes egentlig Gaute sa det veldig fint, at vi har en hel generasjon nå som utdanner seg og som holdes for narr av arbeidsgiveren eller fremtidige arbeidsgivere. Fordi at vi har en sånn lovnad om at man kommer til å tjene penger på olje og gass, og at det kommer til å være arbeidsplasser i den næringen i fremtiden, og det ikke stemmer. Vi har ingen garanti for det. Og norsk olje og gass, det kommer til å fases ut uansett om MDG får gjennomslag for sin politikk eller ikke. Spørsmålet er om man skal ha en styrt avvikling, eller om man skal ha en krasjlanding. Så EU, som er vårt største og viktigste handelsområde, som kjøper 99% av oljen vi selger, de skal være fossilfri innen 2050, som betyr at det største markedet vårt, det har ikke lyst på oljen vår om kort tid. Så det er jo et svik mot en ungdomsgenerasjon, at vi ikke tillegger til rette for at den ungdomsgenerasjonen har arbeidsplasser å gå til fremtiden. Jeg tenker jo at det er mye bedre at vi faktisk får på plass nye grønne næringer i stedet for at vi driver og pumper penger i en næring som jo faktisk ikke kommer til å være en marked for i fremtiden. Så det føles kjipt at vi holder faktisk en hel generasjon for Norge, synes Gaute sa det fint. Og holder en hel generasjon for narr. Men jeg har lyst til å sirkle tilbake til Norge har jo løst enorme utfordringer før. Og nå har vi jo sett at i Arild sin presentasjon at ja, denne omstillingen kommer til å medføre noen konsekvenser. Vi kommer til å frigjøre en masse ressurser som er bra for Norge. Vi kommer til å kutte masse utslipp. Det er bra for verden og tryggheten i verden. Og så kommer det til å koste en del. I underkant av 2000 milliarder, for øvrig mindre enn det oljefondet tok inn på avkastning ett eneste år i fjor. Bare for å ha sagt det. Men det er en stor jobb å omstille norsk økonomi bort fra olje og gass. Og jeg har lyst til å spørre deg, Gaute, for du har vært ute og sagt at nå må partene i arbeidslivet sette seg ned og finne ut hvordan vi gjør det her. Og jeg må bare si at det har Miljøpartiet De Grønne foreslått før også, at partene i arbeidslivet gjør. Tror du at den norske modellen med partssamarbeidet, er vi rigget for å ta den debatten? Ja, godt spørsmål. Godt og ledende spørsmål. Ja, altså hvis den norske modellen ikke er det, så har vi store problemer da. Vi er helt avhengig av at norske lønnsmottakere er med når ting blir likere når vi skal inn i, for så vidt, når vi skal inn i ting som er vær, inn i verdensbildet som er vær. Men jeg er jo bekymret for at akkurat her så er det politikken som er problemet da. Jeg skal ikke gå inn i noen EU-debatt her i dag, men en sånn billig løsning som man pleier seg å kjøpe er jo at bare vi går inn i EU så løser det seg. Sant? Så tror jeg og mitt parti at det kanskje ikke er den nyeste løsningen, men det er jo alltid mange som vil prøve å finne en vei utenom at politikerne endrer sin politikk. Sant? La bare EU fikse det. La markedet fikse det litt. Nei, men det er prisvinningen å fikse det der. Sant? I stedet for å si at nei, det er norske politikere som må fikse det. Og det er jo problemet, og det har jeg sagt offentlig. Det mener jeg, det er Arbeiderpartiet og Høyre som har satt hverandre i en deadlock. Fordi at man er såpass redd for hva signalene blir, og man går først ut og sier at vi skal gjøre som det AUF krever, og som MDG også krever, at vi skal ha en styrt avvikling av oljen. Og det er ikke. Altså det tror jeg man skal
skal være litt forsiktig, men man skal være påpasselig med å tenke at det fordi at de som representerer fagbevegelsen ond, eller at de virkelig liksom, kjøpt av oljebransjen. Nei, men det handler om at man ikke har klart å overtale dem de representerer, om at det bra også for deres medlemmer at Norge får grønn industriutvikling. Mm. Så der jo den viktigste lærdommen fra når arbeiderbevegelsen ble stor, det var at man måtte få helt ned på det enkelte velger til å forstå at det som bra for fellesskapet, det også bra for deg. Mm. For mange gruvearbeidere så kunne det være lett å få en ekstra sjekk av arbeidsgiveren for å ikke være med i fagforening, men man måtte forstå etter hvert at det at vi var mange om kravet, det gjorde kravet også sterkere. Mm. Og jeg bekymret for at miljøkampen ikke klarer å treffe individuelt nok, fordi systemet vil at jeg skal gi høyere klimaavgifter til de fattigste. De vil at de som her på jappefest skal slippe under regninga, sant? Og der mangler det en dimensjon i klimapolitikken som gjør at de rike skal slippe unna, da. Største selskapene slipper unna. Mm. Det er ikke sjefen i Equinor som betaler om det blir dyrere å slippe klimagassutslipp, sant? Men det det kanskje ganske mange som kjører dieselbil i Levanger som gjør, da. Og der mangler vi en dimensjon som er helt avgjørende for å knekke koden for å få det brede lag av folk med. Mm. Og det den nærmeste, de to nærmeste eksemplene er måten arbeiderbevegelsen klarte å bli en folkebevegelse på, og det andre kanskje også kvinnebevegelsen, hvordan man fikk mennene med på at det bra for fellesskapet at kvinnene kan bestemme mer over sin egen kropp. Det bra for den enkelte mann og kvinne i Stavanger at vi går videre fra oljegassen på en styrt måte og ikke gjennom markedet. Mm. Og det jo gøy, og jeg vil jo kanskje påstå at det jo heller ikke oljedirektøren som kanskje nærmest å bli utsatt for de klimaendringene oljebransjen er med på å skape heller. Men ok, så hvis politikerne er problemet, da må jeg jo stille et nytt ledende spørsmål. Er Arbeiderpartiet og Høyre rigget for å ta den debatten? Ja, vi er rigget for det, men norske medier, norske næringslivet, norske til dels sivilsamfunnet, fagbevegelsen, har ikke gjort det. Og der har miljøbevegelsen prøvd å gå foran, men har jobbet veldig hardt med det. Jeg har selv jobbet i fremtiden med hender og sett hvor vanskelig det er å nå inn til NHO, nå inn til LO, nå inn til de som i dag opplever at miljøbevegelsen truer deres arbeidshverdag. Så partiene er jo rigget for det, men partiene er jo også livredde for å ta valg. Og det er et problem når det gjelder bekjempelse av ulikhet eller hva det skal være, at norske partier tenker maks fire om gangen, sant? Erna Solberg og Gunnar Skarstøre tenker jo filosofisk mye lenger, men de facto er det veldig ofte fireårsperspektiv, og det ødelegger jo for fremdeles klimadebatten. Det kan jo hende at Arbeiderpartiet skal finne seg et annet parti å styre Norge liksom, langsiktig med enn Høyre. Innspill. Ja, men jo, og, altså, min største effekt i verden er at Arbeiderpartiet skal gå inn i regjering sammen. Det håper jeg aldri skjer, og da er ikke jeg lenger med i det partiet. Men vi må nok også forstå at det nøkkelen til her er å få med ganske mange av de folkene som assosierer seg, kjenner seg mer igjen med høyresidens definisjon av økonomisk politikk. Og der tror jeg skal gi Ola Sundeby et lite poeng i klimapolitikken, og det er at veldig få av høyresidens velgere, tror han da, er mottagelig for bare ideen om solidaritet. Og man må også gjøre det et økonomisk spørsmål. Derfor er jeg veldig glad for den utregningen MDG legger frem her, som handler om at det dyrt. Det dyrt for Norge å ikke gjøre omstillingen. Mm. Og legger du på den worst case scenario, klimakrisen, hva det vil koste bare i bistandspolitikk, bistandspenger, så vil det her være et netto plussarbeid. Det er jo nedfas og lindestrim på riktig måte. Så vi må også snakke om økonomiske ideer. Det er jeg glad for at MDG nå går foran å gjøre. Det er jeg også glad for, og så håper jeg du tar det med videre til dem du kjenner i programkomiteen til Arbeiderpartiet, og for så vidt Høyre hvis du har bekjent det der. Vi snakket også med dem. Men for å sirkle tilbake til det med å, klimapolitikk som bygger folkebevegelse, Jonas. Så er det jo sånn, nå er på en måte sannheten ut i Medie-Norge akkurat nå. Det er jo på en måte, nå er folk ferdig med å bry seg om klima og miljø, så nå trenger ikke vi ikke å snakke om det, nå er det andre ting som gjelder. Og Terje Aasland var i Brussel og sa vi skulle gjerne ha innført omstilling i Norge, men folk vil jo ikke ha det. Så det ser jo en av de med mest makt over Norges fremtid når han er på besøk til Brussel og forklarer hvorfor ikke Norge omstiller seg fort nok. Jeg kommer til å være en mester i ledende spørsmål, men dere vet hvor jeg står, så dette er ganske transparent. Men Jonas, må det stemme? Det som Arbeiderpartiet, og jeg mener også Høyre, er med på det å si at liksom, folk vil ikke ha miljøpolitikk. Må det være sånn? Ja, nei. Det er jo litt fascinerende å
å gå på oljemessa, fordi du er der og alle vet at du er uenig, men så ser du i øyet til veldig mange at de vet at du egentlig har rett. Altså du ser, de klarer ikke å holde øyekontakten din. Så det er jo ikke noe tvil om at vi, folk vet om det, og jeg tror også det er veldig mange som kjenner på den dissonansen, og at det spiser dem opp, rett og slett. Og så er det jo ikke et sosialt rom, altså vi lever ikke i et samfunn på en måte der det oljepolitikk er på en måte å gå imot det, er en del av vår identitet, vår kultur. Så det er jo ikke et sosialt på en måte, rom for å ta det opp, uten at det blir en sånn dårlig stemning rundt middagsbordet. Men jeg tror jo det har skjedd et skifte da, de siste 5-6 årene, der man nå har klart å etablere, og det å fortsette med olje som noe kontroversielt, og som at det faktisk kommer mer og mer stemmer. Jeg snakket i dag med NHO-sjefen, og han liksom takket meg og sa veldig bra. Og så sa jeg, ja, skal du starte med utfasing og sånn? Ja, vi får se hva vi skal få til, men... ikke sant? Men alle skjønner at det må komme. Og så er det jo det med folkebevegelser, ikke sant? Det går jo i bølger. Og i 2019 så kom Greta, som har vært her nå og snakket mye med. Og så har det falt, men det er jo nettopp det vi prøver å bygge da. Det momentumet, og det har jo på et vis fått skikkelig momentum de siste dagene. Vi har jo vært over 100 stykker som blokkerte Korsstø og i går og i dag. Så det er jo på en måte veldig en start. I morgen så skal jeg sette meg ned med de danske og Greta og de svenske og ha et nordisk klimamøte der vi skal snakke om veien videre for den nordiske klimabevegelsen. Hva skjer, hvilke datoer, hvordan kan vi bygge en folkebevegelse? Så det... Og det er jo også sånn, det er samarbeid i miljøbevegelsen nå, ikke sant? På fredag så skal det være en klimamarsj for Natur og Ungdom. Og det er jo på en måte satt etter ONS, fordi de visste at vi skulle ha noe der. Så nå prøver vi å bygge et momentum for, liksom, på grunn av ONS. Det kan jeg også si, i morgen klokken 7 foran ved domkirken her, så skal vi ha en marsj med Greta og forhåpentligvis 100 andre som skal gå i sentrum og som er avklart med kommunen. Så hvis dere har lyst til å møte opp der og gå i en klimamarsj gjennom Stavanger sentrum, så er alle velkommen til det. Så det er jo, altså jeg bruker all min fritid på å prøve å bygge en folkebevegelse. Og jeg vet at det skjer i bølger, og jeg vet at det må jobbes imellom bølgene for å berede grunnen. Men plutselig så kommer det, og da kan det ha en enorm effekt. Mm. Og så vi skal ha en liten digresjon, Jonas, fordi jeg er bare nysgjerrig. Fordi hvis jeg startet i sted med spørsmålet om at klimakampen er jo en menneskerettighetskamp, og hva betyr det? Men for en stund tilbake så var du i en annen aksjon for en annen sak, som var Fosen. Og kan du bare si litt om hva som skjedde? I din mening da, hva som skjedde i folks oppfatning av naturkampen, urfolkskampen i forbindelse med Fosen-aksjonen? Fosen-aksjonen snakket vi jo liksom om de første 500 dagene, og hva skal vi gjøre? Og så ble vi enige om vi setter oss inn der, og så eksploderte det. Det var ingen som forventet at dette skulle ta. Det skulle bare være en sit-in. Jeg hadde sagt at det blir arrestert 4:30, og så er det ut. Så at alt som skjedde var en total overraskelse. Men det som skjedde var jo at i samfunnet på dag 499 etter høyesterettsdommen, så var det nesten ingen som visste om saken. På dag 510 så var det et helt annet politisk landskap. Ikke sant? Alle øynene var rettet mot statsministeren, sånn at på en måte forhandlingskortet og hele det politiske landskapet da, hadde gjort et kvantesprang på 10 dager. Og det er det sivil ulydighet kan gjøre, det er det folkebevegelse kan gjøre. Der du plutselig ser, det her er noe folket sier, og nå gidder vi ikke mer. Så kan du på noen dager flytte, få de kvantesprangene i det politiske landskapet. Og det er sånn kvantesprang som plutselig kan gjøre at Høyre og for eksempel Arbeiderpartiet blir tvunget til å si det, for det er det som er folkelig. Så det er jo nettopp det klimabevegelsen og jeg prøver å skape nå før valget i 2025. Jeg sier vi må ha et Fosen ganger 3 for å virkelig gjøre det kvantespranget, sånn at vi klarer å flytte samtalen.
Og det mener jeg på en måte min jobb da, med deres drahjelp. Og så det jo deres jobb å bare komme inn, og også AUF sin jobb, og bare dra og suge mest mulig ut av de kreftene som det og bruke det momentumet til å virkelig få til politisk endring. Takk. Så flere kommentarer. Flere først. Jeg synes jo det spennende denne diskusjonen om det klimaengasjementet som har falt, spesielt blant ungdom. Og jeg tror jo noen som vi først har av UF her, at vi må stille de store partiene litt ansvar for det synkende klimaengasjementet blant ungdom. For det som skjedde i 2019, det var at en hel generasjon satt skolegangen på vent for å kjempe for en endring i norsk klimapolitikk. Og ved valget i 2021 så var det nok mange, inkludert meg selv, som ante en forandring i norsk klimapolitikk. Jonas Gahr Støre mente han skulle bli en klimaforkjemper som statsminister og lovet at han skulle kunne se barnebarna sine i øynene. Så for en generasjon som satte skolegangen på vent, så tror jeg at hvert brutt løfte i klima- og miljøpolitikken føles litt som et svik. Fordi at man har fått lovnader fra politikerne som ikke de har fulgt opp i regjering. Det gir jo en, det maler jo et bilde av at det ikke nytter å kjempe. Så jeg tror jo at vi må stille de store partiene litt til ansvar for at de gang på gang lover ting de ikke følger opp i klima- og miljøpolitikken. Og tror at det er en del av grunnen til at klimaengasjementet synker. For det tror jo ikke at dette handler om at unge har blitt mer egoistiske i dag, men at de har fått et inntrykk av at det ikke nytter å kjempe fordi at vi har så mange brutte løfter i klima- og miljøpolitikken. Så det må du ta med deg til statsministeren din, fordi at jeg tror nok at det mange unge som kjenner på apati og håpløshet i møte med de store klimaendringene, fordi det føles så stort og så vanskelig og komplisert, fordi at politikerne gjør det større og vanskeligere og mer komplisert enn det egentlig er. Vi har jo faktisk vist nå i MDG hvordan et par oljearbeidere kan slå seg sammen og vise hvordan man på en god og klok måte kan fase ut norsk olje og gass på en måte som også vil være skånsom for økonomien og arbeidsplassene. Så det er jo ikke så veldig komplisert, sånn så det får det til å virke som når regjeringen aldri klarer å følge opp de klimalovnene de har gitt. Så det tror jeg er et viktig steg å begynne for at man skal klare å bygge den bevegelsen, at politikerne gir ungdom tro på at det nytter å kjempe videre. Ja. AUF får en viktig rolle, Gaute. Du hadde en kommentar til... Ja, altså vi er jo veldig samstemt her, og det tror jeg jo er på vegne av en generasjon som føler seg, unnskyld uttrykket, revkjørt av foreldregenerasjonen vår. Nå er det snart ferdig med å bli verdenskrig, liksom. Det klimaet går til helsike, ulikheten vekst dramatisk, og de voksne har fortalt oss hele tiden at nå blir alt bra. Alt blir bra nå, og det sier de fortsatt. Jeg gjentar bare at temaet for denne oljemessa 50 år er Imagine. De snakker som liksom at sånn, nå blir alt bra, bare vi får litt mer penger nå fra staten takker BP, så ordner vi det her. Det er jo det største løftebruddet som er gjort i norsk politisk historie. Og jeg må være ærlig på at Ola Sønderby fikk veldig mye skryt av høyresiden for å si at generasjon Greta er død. Jeg tror ikke på at den er død, jeg tror den er drittlei. Jeg tror den opplever at det ikke finnes noe spesielt håp. Og det er kanskje litt sånn, hvis jeg skal si én ting da, jeg kan ikke oppskriften for å vinne klimakampen, men jeg tror den dagen fagbevegelsen og klimabevegelsen slår seg sammen, da vinner vi. Og veien til det, jeg må bare si at jeg har jobbet i 13 år med ekstremisme, det er min store kamp i livet. Men jeg har forstått, og det tror jeg all forskning på temaet også sier, at de som klarer å bekjempe ekstremister, de som tilbyr et motalternativ, uten sammenligning for øvrig, så må klimakampen ikke bli en kamp mot dem som jobber på Nordsjøen, eller mot rikdom og mot velstand og mot varme husene våre, som mot lys som i vinduene. Men det må være for noe annet. Der tror jeg vi har mislyktes både dessverre AUF, men også venstresiden av miljøbevegelsen på tegn et bilde av at nei, vi skal ikke få kjipa liv. Det blir ikke sånn alle sammen som går rundt og henger med hodet, og vi skal liksom la depresjonen vinne over norske folk for å redde verden. Det er ikke sånn det skal se ut i hele tatt. Og jeg tror man skal bruke momentumet spesielt fra byrådet i Oslo, hvordan man klarte å gjøre Oslo til en sinnssykt mye bedre by. Og jeg tror veldig mange unge mennesker har opplevd Oslo som en mye bedre by, fordi man satt klima og miljø, natur, bærekraft, det å leve gode liv, foran evig utbygging av nye bilveier. Og jeg tror at det er mulig å skape en fremtidsvisjon, men det er kanskje liksom min sterkeste sånn tilbakemelding til oss da, som ønsker en mer klimavennlig fremtid, at vi må også tilby et alternativ. Og der er jeg bekymret for at vi klarer aldri å få Jonas sin gjeng på 100 til å bli 100 000, om folk ikke tenker at yes, her skal jeg være med på.
Og der tror jeg vi har en vei å gå, og den skal vi av F ta hver dag frem til landsmøtet, men nå frem til valget, og de årene som kommer etter det. Fordi, en liten hemmelighet her i dag, veldig mange Arbeiderpartiet er helt enige med dere. Veldig mange Arbeiderpartiet snakker på akkurat samme måte, bare at kameraet er av. For de er livredde for at de skal ta valg. De er livredde for at de tar feil, og for at velgerne deres skal gi dem fingeren og si at vi vil ikke ha noe mer Arbeiderpartipolitikk, fordi at det er bare sånn som MDG driver på med. Men folk, ganske mange oppegående folk i Norge, skjønner at det er det riktige standpunktet min. Da må vi bare få dem med på en folkelig bevegelse for et alternativ til den oljedopede økonomien som vi har i dag. Men den folkelige bevegelsen skal vi bygge, og Miljøpartiet De Grønne kommer til å gå foran i å bygge den folkelige bevegelsen, gjerne sammen med AUF. Og vi håper du gir klar beskjed til Arbeiderpartiet at Miljøpartiet De Grønne er klar for å sikre styringsdyktig flertall på Stortinget for en klimaomstilling etter neste valg. Og bare sånn full disclaimer, hadde det vært lederen av Unge Høyre som satt der, så hadde jeg jo sagt det samme til han. Men vi blir med å skape den folkebevegelsen med alle dere som sitter i panelet. Tusen hjertelig takk for at dere kom. Og jeg gleder meg til å fortsette å samarbeide med dere alle tre for å bygge folkebevegelsen. Og da, folkens, vi sitter og lurer på, skal vi bare kjøre på? Eller skal vi ta en pause? Ja. Ok. Vi kjører på. Da, folkens, så er det jo, som jeg nevnt, det er oljenettverket i Miljøpartiet De Grønne som har snekret sammen oljeplanen. Og en av grunnene til at denne utfasingsplanen er så viktig, er fremtiden til folk i denne regionen som jobber. Og derfor så har jeg lyst til å ønske velkommen medlem av oljenettverket i MDG, Truls Lunde. Vær så god, sett deg her. Prøv å gjøre sånn at du slipper å liksom sitte og holde den her mens vi prater. Så da kan du putte den her, og mikrofonen der. Så tror jeg at vi kan ha denne praten. Sånn! Det her, folkens, er Truls Lunde. Truls, velkommen og takk for at du stiller opp i dag. Tusen takk. Kan ikke du fortelle hva du jobber med? Jo, jeg er en av de som har blitt snakket veldig vidt om her i dag. Jeg er en oljearbeider. Jeg er en senior prosjektingeniør i leverandørindustrien. Jeg jobber med å designe løsninger for sikkerhets- og automasjonssystemer offshore. Det har jeg gjort i snart 4 år. Akkurat nå så jobber jeg med å oppgradere og modernisere gamle oljeplattformer. Først ved å prosjektere det hele fra land, og så fordi jeg har en elektrikerbakgrunn i tillegg til ingeniørutdannelsen min, så reiser jeg selv offshore og installerer disse oppgraderingene. Det gjør at dagens plattformer kan vare mye lenger. I tillegg til dette så har jeg også vært lokal tillitsvalgt for mine kollegaer siden i fjor, og det har vært med og fyrt opp under mitt engasjement for fremtiden til næringen og sikkerheten for de jeg jobber med. Hvordan kom du inn i oljenæringen? Var det noe du drømte om? Du har jo vokst opp ikke så langt fra her. Var det liksom en plan fra du var liten, eller? Nei, det var ganske tilfeldig. Jeg flyttet til Stavanger for å studere her, og så var planen å studere ganske lenge, men jeg møtte det som skulle bli sjefen min på en yrkesmesse her, og dagen etter jeg møtte han, så hadde jeg allerede vært på bedriftsbesøk og middag med sjefen, og hadde egentlig en ganske sikker jobb. Så kom korona, og den sikre jobben var ikke så sikker lenger, så de turte faktisk å invitere meg på et jobbintervju. Og det jobbintervjuet det gikk ut på at min sjef og en potensiell annen sjef satt på en side og visste hvem jeg var og min bakgrunn. De satt og prøvde å forsikre seg om at Truls, vi kommer til å be deg om å reise offshore, du er komfortabel med det. Og jeg så satt på andre siden og sa, ja, send meg offshore, dette er kjempekult, dette har jeg lyst til. For du har en spennende og artig arbeidsplass. Fantastisk. Det å få muligheten til å se mine prosjekter komme til live på disse svære, imponerende plattformene,
det er kjempetøft. Og det å, for en liten nerd som meg, å kunne gå rundt der og utforske disse nærmest museumer, som enkelt av disse, ja, men det er det. For den første plattformen jeg var på, Sleipner-feltet, den har ikke så mye produksjon nå. Det er veldig lenge siden de borret nye brønner. Så når du kommer inn på boretårnet helt øverst der, så er det som å reise tilbake til 70-tallet. All teknologien er, altså det mest moderne der er kanskje noe de satte inn på 80-tidlig 90-tallet. Det er kjempegøy å rote rundt der med denne gamle teknologien. Eller Ekofiskfeltet, den siste jeg var på, der den ene plattformen sank ganske mye ned i bakken over lang tid, ikke noe sånn kjempeskummelt. Der de har måttet bygd på et nytt dekk. De har løftet plattformen, men røret sitter jo fast i bakken. Så de måtte løfte den opp og så bygge et nytt dekk unna plattformen for å komme til alle ventilene og gjøre vedlikehold. Det å reise offshore er kjempegøy. Og det, på NRK så ligger det en dokumentar om den heisningen av Ekofisk. Jeg anbefaler alle å se den. Det er stor ingeniørkunst. Men må vi jo gå inn i det som kanskje ikke er fullt så spennende, eller spennende er det vel. Du skal kanskje være 50 år til i arbeidslivet i Norge, Truls. Hvordan ser du på den fremtiden? Fortsatt så er jeg jo kjempeglad i jobben min, men jeg skal jo pensjonere meg på et tidspunkt jeg også. Selv om det ikke høres ut på dagens politikere at jeg skal få lov til å pensjonere meg, så er jo det noe jeg tenker på. Jeg vet ikke om det er plass til meg i oljenæringen, ikke på grunn av mine politiske tanker, rett og slett fordi vi får ikke nok arbeidsplasser tilført oljenæringen til å opprettholde dagens nivå. Det er akkurat sånn som vi hører det snakke om hele tiden. Vi har ikke nok unge mennesker i Norge til å ta over for alle de eldre. Akkurat det samme i oljenæringen. Vi har ikke nok olje, nye funn, til å opprettholde dagens nivå. Så den gradvise utfasingen, den kommer uansett. Gjør det deg bekymret? Nei, for vi vet det jo så lenge på forhånd. Det som gjør meg bekymret er måten det blir snakket om av dagens politikere. I går så sa klimaministeren, som er på besøk hjemme her i Stavanger, at han trenger jo ikke gjøre noe. For disse store felter som Ekofisk og Stadfjord, de går tomme. Så det er jo ikke noe problem for han. Det løser seg selv. Og selvfølgelig, ja, utslippet forsvinner når de går tomme for olja og vi stenger ned. Men det er null plan for hva som skal skje med oss oljearbeidere. Vi er vant til å jobbe med 5-10-årsplaner hele tiden. De planene stopper med en gang et oljefelt legges ned. Da sitter de store oljeselskapene igjen med en liten plan for å rydde jobben de skal gjøre. Men hva som skal skje med oss, det er litt mer sånn ute i det blå. Frem til nå, hvis du har jobbet på en plattform som har blitt stengt ned, så er det alltid plass til deg på en annen plattform. Men det er ikke realiteten lenger når de store stenges ned, og vi ikke bygger flere. Da må vi ut og gjøre noe annet. Så hvorfor tror du det er viktig nå for folk på din alder? Ser alle i olja denne fremtiden, eller er det liksom spesielt interesserte som ser det? Historien offshore er som vi kan forvente. Dette er noe som jeg skal holde på med i minst 100 år til. Selvfølgelig så er det noen som er mer skeptiske til det enn andre, og vi leser jo alle de samme nyhetene. Men det er ikke sånn at folk blir kjempeentusiastiske når jeg begynner å snakke om, ja, hva skal dere gjøre etter dere er ferdige i olje? Nei, hva mener du ferdig i olje? Jeg skal holde på her til jeg er 65, og det er 30 år til. Ikke sant? Men vi snakket jo om de store ingeniørkunstene på de her feltene og heising av Ekofisk. Og det er det jo masse norske oljearbeidere som har gjennomført og gjort og bidratt til. Her kommer nok et ledende spørsmål. Hvor redd er du for at disse fantastiske, kompetente folkene ikke skal ha noe annet å gjøre? Det mangler ikke på
potensielle arbeidsplasser der ute. Det er jo alltid store gründerhoder som er klare til å ta oss imot og gi oss jobb og skape noe. Men det finnes også en veldig stor oljenæring som har lyst på akkurat de samme ressursene. Og det for en gründer som har litt begrenset med midler veldig ofte. Det er veldig sjeldent å starte en bedrift hvis du allerede er milliardær, som skal knive om de samme ressursene som dette svære uendelig pengekasse olje. Det går ikke. Ressursene de blir sugt opp i oljebransjen. Spesielt etter oljeskattepakken så har de jo hatt kjempemasse prosjekter. Så de har jo kjørt støvsugeren over arbeidsmarkedet i hele regionen og tatt det de ville ha. Men når kollegaene dine regner med at det er sånn på din arbeidsplass som de fleste andre, at folk slutter ny og ned, hvor går de da? Da går de til et annet, gjerne større oljeselskap. De kommer til meg og så sier de, hei Truls, nå har jeg sagt opp. Jeg skal begynne å jobbe i olje, du kommer til å se meg igjen, for det er dette selskapet vi har jobbet med lenge. Og det er som regel da pengene som drar de, eller at de bare har lyst på noe litt annet å gjøre. Og spesielt de som har lyst på noe litt annet å gjøre, de gjør det så vondt å møste. For det hadde vært, jeg gleder meg så til den dagen det kom en til meg og sier, Truls, jeg kommer til å savne å jobbe med deg, men hør hvor jeg skal, hør hvilket eventyr jeg skal være med og utforme. Hør hvilken ny bransje jeg skal være med og løfte opp fra ingenting og skape noe nytt med. Hør hvem som endelig har klart å stjele meg. Det gleder jeg meg til. Ja, hva slags løsninger tror du at folk jobber med, og du selv kan være med å løse det? Jeg personlig har jo litt lyst til å ende opp i en bransje som jobber med hjelpemidler eller løsninger for folk. Altså, jeg skjønner jo at det ikke er mulig med dagens løsninger å reparere en trommehinne. Men hvorfor ikke? Altså, det er jo bare... Det burde bare være så mulig å få til. Det eventyret har jeg personlig lyst til å bli med på. Det har ikke kommet til Stavanger enda. Men det må gjerne komme og banke på min dør. Jeg tror Stavanger kan løse akkurat det. Tror du ikke det også? Jo. Så du tror det finnes flere spennende jobber i fremtiden? Ja. Altså, Sverige og Danmark har jo klart seg i mange år uten olje, og så sier de jeg jobber med, ja, hva gjør de som ikke med, har peit på den ene tingen som er deres olje, og sier jeg, de har ikke én ting som er deres olje, vi har én ting som er olje, det er vi som har lagt alle våre egg i ei korg, de har klart å fordele over flere markeder, allikevel så gjør de det ganske bra i nabolandene våre. Vi liker å sammenligne oss med Sverige og Danmark på veldig mange ting, bare ikke akkurat på hvor vi jobber. Så hvis det er en oppfordring da, og nå er kanskje ikke vi som sitter i dette rommet for vanskelig å be, men til de politikerne som vi skal forhandle med og samarbeide med om en ny kurs for Norge etter neste stortingsvalg, hva er din oppfordring til dem? Vi har jo hørt i dag, og hele denne uka, og helt siden jeg kom inn i politikken, at det er ikke så viktig hva som skjer. Selvfølgelig kjempeviktig hva som skjer med olje, men det er ikke så viktig å gjøre noe selv. Jeg er uenig. Jeg er veldig redd for hva som skjer hvis vi ikke selv som politikere går inn og ser på en langsiktig plan for olje. Vær så snill. Miljøpartiet har jo selvfølgelig gitt oss det i dag, men jeg ber de andre også om å bare lage en plan for det. Altså, vis oss at dere vet hva som skjer, og at dere har en plan for å følge det opp når det skjer. Det er grunnstøtta i arbeidstryggheten å bare vite at det kommer noe hvis jeg skulle miste jobben en dag. Det er det jeg har lyst på. Det er det jeg ber om. Takk. Det har jeg lyst på.
Tusen takk for at du kom hit, Truls, og for at du deler med både dine visjoner og bekymringer med oss. Vi skal straks runde av, men før det så skal jeg få opp to av mine aller ytterste politiske forbilder. Une Bastholm og Arild Hermstad. Så må nok dere også dele på en mikrofon. Det klarer vi. Og så for å, altså Une, nå er jo du her på komitéreise. Jeg er parlamentariker her. Ja. Det er et flott opplegg som Offshore Norge sørger for. Ja, er det viktig for EMK å være her da? Og da er vi rett i kjernen allerede. Det er jo litt ulike meninger i energi- og miljøkomiteen om olje og gass. Jeg er veldig stolt, det må jeg bare begynne med å si, av å tilhøre et parti. Nå, vi kan ta samtalen uten Ingrid, hvis vi trenger. Jeg er så stolt over å representere dere på Stortinget, så at jeg har kjent, og det arbeidet som er gjort med denne planen. Og Stin Brakke her på lanseringen og sånn, det er tøft, og Miljøpartiet De Grønne gjør jo noe her som ingen andre partier har klart, og det er å liksom egentlig svare på 2050-rapporten som regjeringen har satt ned et utvalg for å lage, som konkluderer med at vi trenger en strategi for sluttfasen for olje og gass i Norge. Ingen andre har på en måte kommet med noen forslag til hvordan skal den se ut. Det er det MDG som gjør. Det er fantastisk. Men på innsida av Stortinget så er det sånn at tross for at det har skjedd veldig mye endringer både i energimarkedet og egentlig altså fra alt som kryper og går da, av institusjoner globalt, om det Guterres i uttalelser, eller om det er FNs klimapanel, eller om det er IEA, altså det internasjonale energibyrået, sine uttalelser. Alle peker mot at Norge må slutte å investere i olje og gass, Norge må slutte å subsidiere olje og gass, så står det ganske stille inne på Stortinget. Og til og med når vi fremmer forslaget, som var etter initiativ fra det samme oljenettverket, om å stenge ned de fire mest skittende feltene på norsk sokkel, de som, for dere som var heldige å kunne se den oversikten, så var de som var lengst til venstre, ikke sant? Fire små felt hvor du har de med haleproduksjon, altså veldig utslippstung produksjon nå, og hvor en av dem nå skal elektrifiseres, så de prøver å fjerne utslippene på den måten i stedet for å stenge ned. Når vi fremmer det forslaget, så er det akkurat samme argumentasjon som ellers kommer i oljedebatten. Så det er litt sånn, det er jo litt David mot Goliat, men Goliat er jo på krykka. Så det er litt sånn rart, litt rart bilde. Prøv å få til den. David, Goliat, Goliat er på krykka. Og det er jo, det er fortsatt sånn at det er mye stolthet, forståelig stolthet knyttet til olje og gass i Norge, som gjør at debatten, skikkelig debatten, liksom ikke tas i de andre partiene, mitt inntrykk. Jeg synes jo også Skjervøy og AUF sa det, at det er vanskelig å være de motstemmene, fordi man på en måte plutselig kritiserer folkene, man kritiserer tradisjonene våre, så inntektene vi har hatt i mange ti år, og liksom identitet, norsk identitet da, særlig langs kysten. Så det er på en måte frustrerende, men så er det veldig mye som skjer, altså utenfor. Jeg sa jo på en måte det her med de uttalelsene, men noe av det virkelig nye siste halvannet året, er jo klimarettssakene. Og den blir en game changer. Du hadde Europeiske menneskerettighetsdomstolen, som veldig nylig i vår avsa dom mot Schweiz. Det var et søksmål som eldre damer hadde stått for. Og egentlig dømt Schweiz for å ikke ha ivaretatt deres menneskerettigheter til privatliv. Så ikke miljørettigheter, men privatliv, altså grunnleggende menneskerettigheter. Og sånne type dommer er relevant for norsk lov. Sånn at det betyr mye. Altså jeg bare tenkte også å nevne oljedommen, som gikk i tingretten, hvor jo egentlig staten Norge har fått påpakning nå da, for ikke å framvise klimautslippene fra forbrenning av olje og gass. Så den debatten vi har hatt i årevis da, om hvorvidt det er relevant for norsk klimapolitikk, hvor mye det forbrennes. Er det vårt problem at den olja her, mesteparten av utslippene fra olje og gass skjer når det forbrennes i et annet land? Eller er det andre landet sitt problem? Det er det nå. Nå har det fått en fasit. Det prøvde retten. Det er jo anket av staten. Så vi får faktisk, det blir nye runder på det allerede neste uke. Da skal det i lagmannsretten. Men så langt da, en fasit på at det er like mye
relevant for norsk klimapolitikk og Norges forpliktelser, klimaforpliktelser, de forbrenningsutslippene som de utslippene som er fra land. Og det der er det som vi drev og på en måte prøvde å gjøre et poeng ut av i Stortinget. Da, ja, nå fikk jeg lyst til å begynne å dra det veldig langt tilbake, det trenger jeg ikke å gjøre, kom til meg etterpå. Men så kom den dommen, det er veldig avklarende da, rettsvesenet, og det er det som skjer, ikke sant? Politikerne henger etter, vedtar ting som er selvmotstridende, da kommer rettsvesenet inn og må begynne å rydde opp. Hva betyr det egentlig, de klimaforpliktelsene vi har satt oss? Nå har på en måte de eksterne gjestene gått, så derfor så tillåter jeg meg å multitaske litt her oppe. Jeg la ikke engang merke til det, for Ingrid har begynt å gjøre sånn overalt. Så. takk, Una, for den analysen av hvordan klima- og oljedebatten har utviklet seg. Men Arild, hvordan ser du på de her store Erna og Jonas da? Som på en måte kjemper om å bli statsminister. Hvordan ser du på oljedebatten fremover? Har du noe trua på at de kommer til å ta tak i det her? At de kommer til å følge opp oppfordringene fra Gaute Skjervøy og AUF om å få en gjennomslag i sitt eget moderparti? Eller hva? Ja, han er jo godt, så det er jo litt dumt å si for mye om det. Men det er jo det er selvfølgelig et problem at ungdomspartiene har veldig radikal politikk på papiret, og så blir de voksne, og så aksepterer de på en måte voksenpolitikken. Og det er jo, det gjør jo også at folk kan på en måte tenke at det var ikke så alvorlig ment, det var bare noe som ungdomspartiene sa. Så det er en bekymring som jeg har hatt egentlig helt siden jeg ble miljøverner for sånn 30 år siden, at jeg husker en av de tidligere AUF-lederne som var imot gasskraftverk, som plutselig ble voksen og kom inn på Stortinget og ble statsråd for Arbeiderpartiet. Og da, han hadde den samme meningen, men han hadde byttet posisjon, som det heter. Og det betyr at da var det greit med gasskraftverk likevel. Og det er jo kanskje det som er problemet for veldig mange folk, at liksom på den ene siden så vet vi hva som er det rette, men på den andre siden så driver man og kommer i feil posisjoner hele tiden. Som gjør at man liksom tenker at ja, det kan jo ikke være så ille likevel dette her. Det er jo mange andre som holder på med det. Og Støre og Solberg og veldig mange andre sier at det er riktig. Så jeg tror jo at det nytter ikke å gjøre mer av det samme. Jeg tror at vi er nødt til å vise at det er MDG som må ta den sure jobben det vil være å presse de partiene til å faktisk lage den planen. Jeg mener jo sånn, det første er jo, lag den planen for svarte. Det er ikke sikkert vi trenger å følge den til punkt og prikke, men hvis ikke vi har den planen, så er det også mye vanskeligere for Norge å takle neste gang det skjer en krise. Så jeg er villig til på en måte, kanskje, jeg vet ikke, jeg skal ikke komme med alle mine sånne valgløfter nå, men det å liksom kreve at en av de tingene vi lover våre velgere, det er at vi skal få laget en plan for utfasningen av norsk olje. Og det burde være innenfor rekkevidde, men jeg er bombesikker på at hverken Venstre eller SV kommer til å klare å presse sine moderpartier, som man kan kalle det for å være litt frekk, men altså, de kommer ikke til å presse sine henholdsvis Arbeiderpartiet og Høyre til å lage den planen. Så det tror jeg faktisk vi må gjøre, så det betyr jo selvfølgelig at stemme MDG og så videre. Ja, og det blir jo på en måte et løfte spesielt til Rogaland. Ja, men det må jeg si at jeg er utrolig glad for at dere her i Rogaland MDG ser at dette her er faktisk god politikk. Så det er jo bare å eie det og si sånn, det er dette som skal til. Fortell rogalendingene. Og se de i øynene, sånn som Jonas sa da, og bare stirr de i senk til de bare skjønner at de tar feil og vi har rett. Jeg har også lyst til å spørre deg en om noe, Une, for nå har du sittet på Stortinget i snart 8 år og fulgt oljedebatten og klimapolitikken. Altså, det er jo bare 11 år siden et parti utenfor Stortinget sa for første gang at vi måtte fase ut olje på 20 år. Det skjedde før stortingsvalget i 2013, og da kom vi inn som første nye parti på mange ti år. De her ungdommene som vi hadde i panelet i stad, de snakket om det å skape en folkebevegelse. Hvor folkelig er klimadebatten i Norge i dag, og hvordan har den utviklet seg de årene du har sittet på Stortinget?
Ja. Argumentene er jo mye de samme på en måte den siden som ønsker å investere mer i olje og gass. Bortsett fra at på en måte, solidaritetsargumentet har blitt større og større. Så jeg vil si at for 10 år siden så var norske arbeidsfolk og norsk velferd og sånn hovedargumentet. Nå har det blitt mer og mer Europa trenger vår gass. Kanskje kan vi bruke liksom ett sekund på det etterpå også, gjennom at vi ikke har fått snakket så mye om det i dag. Men det er jo all høyeste grad, eller veldig ufolkelig, er jo det jeg burde svare først. Fordi at det er jo, jeg tenker veldig ofte at klimadebatten generelt har blitt veldig teknofisert. Den har liksom blitt flyttet. Man får liksom inntrykk av at klimaproblemet skal løses i Brussel eller i forhandlinger i Dubai, ja, klimatoppmøtene, eller i Grønn bok, regjeringen sitt vedlegg til statsbudsjettet, som ingen leser, og som heller ikke er spesielt godt lesestoff, så det kunne vi spennende. Men de forvirrer da, mener jeg, når de sier sånn, ja, men vi har kontroll, for det står i Grønn bok, og så vet ingen hva Grønn bok er, og ingen har lest det, og det er helt uoverkommelig. Og så er jo sannheten det, at man har ikke brutt ned sektor for sektor hvor mye som skal kuttes, ikke sant? Som gjør det her transparent og mulig å debattere demokratisk. Den tingrettdommen som jeg nevnte i sted, gjør i hvert fall at, og det er ikke bare tingretten, forresten for høyesterett også, uttalt jo en tidligere kjennelse da, at vi er nødt til å ha denne informasjonen om hvor mye utslipp som kommer fra feltene når det forbrennes, for å kunne ha en åpen demokratisk debatt i Norge om klimautslippene fra olje- og gassinvesteringene. Og så vil jeg bare si til det spørsmålet som stilt Aril, at det er jo, jeg synes jo det er veldig forbausende egentlig, at hverken Arbeiderpartiet eller Høyre liksom tar ordentlig de her diskusjonene om hvordan den avviklingen skal se ut. For de hopper veldig liksom til det de alltid har sagt. Det er komfortabelt, det er veldig menneskelig forståelig, men det er veldig uansvarlig. Fordi det er jo hverken veldig konservativt. Altså typisk sånn Høyre, ideologisk passer ikke med Høyres ideologi helt, at vi har valgt en næring som vi særsubsidierer noe helt vanvittig i investeringsfasen. Når vi nå er mer i høstefase, altså nå skal vi jo egentlig ikke drive og liksom makse. Det her er ikke en up-and-coming liksom, næring en gang. Det er motsatt. Særbehandle en kjempestor næring og manipulere markedet. Ikke spesielt god høyrepolitikk. Det er heller ikke spesielt god sosialdemokratisk politikk å la det her liksom krasjlande med markedssvikt på en måte, eller det som ikke vil være markedssvikt da, men som er egentlig at klimapolitikken fungerer. Sant? Så det er jo en det synes jeg fortsatt er forbløffende. Og så er det jo en veldig sånn aktiv mistolking av det som skjer i Europa. Så her er det litt, ikke sånn spesielt i dag veldig opptatt av EU-spørsmålet, men jeg ser jo at den norske tolkningen av EU er litt preget av at både at vi er en olje- og gassnasjon, og at vi ikke er med i diskusjonene. Fordi at det som Aril nevnte innledningsvis da, det EU-kommisjonen sitt vedtak om 2040, altså 90-95% utslippsreduksjoner innen 2040, betyr 80% nedgang i import av fossil energi til EU. 80%. Og noen prognoser antyder at vi liksom, importen av gass da, er ned på 30% bare innen 2030. Sånn at det er en, og Tyskland, når vi har vært i møter, når komiteen har vært i møter med tyske parlamentarikere i Bundestag, og de sier vi trenger mer gass nå, men snart så trenger, altså vi vil bort fra gass, men vi trenger mer gass nå, kan dere gi oss mer gass nå, for de importerer også fra skittner kilder da, på en måte, og mindre demokratiske. Så de er jo interessert i mer norsk gass i dag. Men da klarer man å mistolke det til at det de tyske grønne ber om er at vi skal investere i mer norsk olje og gass. Er det noen som hørte argumentet også i Politisk kvarter? Altså, de bruker det offentlig, og det er ganske uredelig. For det var ikke det som ble sagt i det møtet. Men, og det ble veldig rantet til meg. Jeg satt jo i rommet, så jeg var liksom litt fortvilt over at det der har blitt så mistolket. Jeg kan si EU-delegasjonen måtte oppklare det faktisk på Ove Trellevik ja. I Høyre sin egen LinkedIn-post, ja. Der han gjentok det der. Ja. Og så må vi si, det vi egentlig sa var... Ja. Ja. Og så er det en siste ting da, som er markedene. Det som skjer i verden nå er en voldsom oppskalering av investeringer i fornybar energi. Så bare fra 2022 til 2023 så var det en 50% økning i investeringer i fornybar energi. I år så regner man med at samlet fornybar investeringer globalt i verden er dobbelt så stor som investeringene i fossil energi. Mens Norge er motsatt.
Jeg brukte å si at det var 7 ganger mer investeringer i fossil energi enn i fornybart, eller mer i fossil energi enn i all annen næring i Norge. Nå ser det jo enda verre ut, for nå har vi hatt en oljeskattepakke som har dratt i enda verre retning. Så vi er veldig på akkord med resten av samfunnsutviklingen. Og late som at markedet på en måte er noe som er sånn at energimarkedet er noe som på en måte ikke er berørt av politikk. Ja, noe det i aller høyeste grad er. Og det viste jo Putins grusomme invasjon av Ukraina, og det som energikrisen som skjedde, viste jo at det å si at det skal være etterspørseldrevet, det er å abdisere politisk. Det å si at demokratiene i verden bare skal hoppe av i klimakampen, fordi det her er ikke et marked som er uavhengig av politikk, det er høyst politisert, det er sikkerhetspolitikk, det er geopolitikk, og vi er med å prege det med de vedtakene vi gjør og ikke gjør da, i parlamentene. Ja, og så det er jo typisk sånn økonombegrep der er etterspørselen, for jeg vil også si at når vi skal omstille hele verden til et lavutslippssamfunn, så er jo det vi vet at det er etterspørsel for, er fornybar energi. Og det var jo det tallet som sjokkerte meg når Fornybar Norge la frem det, var jo at i Norge så investerer, for hver krone det investeres i fornybar energi i Norge, så investeres det 27 kroner i fossil energi. 27 gangen. Og det spriket er økende. Men Arild, du hadde en kommentar? Nei, jeg hadde et spørsmål til Une. Oi. Og det er, altså, du er jo pålagt, siden du sitter på Stortinget, så er du nødt til å være med her. For det er på, alle som sitter i MK er nødt til å være med på det. Og så har dere sånne komiteturer til Tyskland og sånn. Og da høres det ut som alle de andre representantene, de drar dit for å bare få bekreftet at ja, dere kommer til å trenge gass og olje også i fremtiden, sant? Og så får de et eller annet halmstrå som de tar med seg hjem igjen. Men besøker dere, liksom, ser dere på alle solcellefarmene eller parkene og vindkraft, altså all, lærer dere noe om den, det som skjer i Tyskland om dette, eller blir det holdt liksom utenfor? Dere er ikke interessert. Er det liksom bare olje som gjelder for de som sitter i EMK? Kan du si litt om det? Nei, det er jo det er ikke fullt så ille heldigvis da. Men jeg skal gi dere en liksom kul solfakt. Tyskland investerer hver måned dobbelt så mye, ikke investerer, de installerer dobbelt så mye solenergi hver måned som hele de installerte norske solenergien til sammen. Ja. Det er en voldsom utvikling, særlig på sol globalt, også på vind, men aller mest sol. Sol er helt, det går i taket. Så det viktige der nå er jo å passe på naturkonsekvensene og sånn, at det her skjer skikkelig. Men sånne ting legges jo merke til. Men man tilpasser på en måte fortellingen, ikke sant, til det man er ute der og lærer da. Så, jo da, så vi får liksom de, og vi møter jo det tyske grønne i regjering når vi er der. Men det er litt sånn tendens til at enten så ser man på det som naivt, hvis det er litt sånn ambisjoner som er litt sånn tøft da, og kul og MDG-sk, så er det jo, da er det liksom litt naivt, og det her tror vi ikke helt på, vi tror ikke de kommer til å klare det. Har jeg hørt hvertfall enkelte sier. Er jo, når man først tror på det da, så tilpasser man jo på en måte fortellingen i Norge. Så nå det hotte nå er jo å satse på mer gass, særlig fra Høyre da. Særlig partiet Høyre er jo opptatt av at man skal satse mer på norsk gass nå, fordi vi trenger det til hydrogen til Europa som skal i omstilling. Og sannheten er jo at du sannsynligvis, det her har vi jo ikke liksom sånn, det blir en programprosess nå, har vi liksom norsk MDGs hydrogenpolitikk, er litt sånn under utvikling. Jeg mener at det er ganske sannsynlig at det vil være en overgang der med blått hydrogen. Men det å drive og satse på at vi skal være en viktig leverandør av det, mer enn en veldig kort fase, det er veldig risikabelt. Fordi blått hydrogen, altså med laget av fossil gass, som du har fjernet karbonene fra, altså så det har blitt på en måte utslippsfritt i forbrenning, det krever veldig mye teknologi, det krever jo karbonfangsteknologi, og gjør det veldig dyrt. Så lenge du har nok kraft, så vil det veldig fort, jeg har sett anslag på innen 5 år, fra ordentlige, altså seriøse kilder, 5 år før liksom grønt hydrogen, da, basert på vanlig elektrisk kraft, vil være konkurransedyktig. Fordi det er såpass, kostbart å drive og fjerne den gassen, og det skjønner man jo på en måte. Ja.
Jeg vet ikke om jeg har svart på spørsmålene, men så blir man jo, jeg kan jo si at det som skjer da, for liksom fra innsida, er at man blir jo glad i de folkene. Jeg er jo glad i folkene i andre partiene. Jeg bare er jo veldig uenig i konklusjonene deres. De er snille folk selv om de ødelegger klima. Okay. Er det ikke som dere som er lokalpolitikere, og man blir jo liksom glad, man blir jo gode venner, og dere har vært på tur sammen, ungdomspartiene, man blir jo liksom, man har jo respekt for hverandre. Så jeg prøver å forstå, jeg tror jeg klarer mer og mer også å forstå hvordan de tenker, men... Ja. De tar feil. De tar feil, da. Ja. Men vi skal ta oss og runde av. Jeg skal gi siste ordet til Arel, bare, så du kan si det du tenkte å si. Og så vil jeg bare gjenta litt det vi snakket om med Jonas og Gaute og Frøya, som tilfeldigvis ble et sånt ungdomspanel. For du... Det sitter jo på en måte en dessertgenerasjon nå i Høyre og Arbeiderpartiet og styrer og driver og trekker stigen opp etter seg. Du ser veldig, er det meg du snakker om? Jeg tilhører den generasjonen, så det er jeg enig. Ja, men du har jo valgt en annen strategi da, på å ta med Miljøpartiet De Grønne og sørge for en fremtid som disse unge folka kan glede seg til. Det er både med trygt klima og en langsiktig velferdsstat i Norge. Og, jeg har lyst til å liksom bare la deg avslutte med å si noen ord om, skulle du si, til ungdommen, som skal være med og bygge denne folkebevegelsen frem til valget. Ja, det kan kanskje passe med det jeg hadde tenkt å si uansett. Men nå har vi en debatt i Norge om ungdomskriminalitet. Og alle er enige om at det er å polarisere og si at liksom det er innvandrerungdommer, eller det er folk som bor på den siden av byen, eller det er den gruppen som står mot en annen gruppe. For meg er det veldig sånn åpenbart. Vi skal ikke polarisere mellom og skape motsetninger mellom de gruppene. Men hvis vi overfører det på klima, da, så får vi også høre det noen ganger. Sånn at, nei, vi må ikke ha sånn polariserende debatt. Og som Une sier, jeg liker jo ikke de andre nødvendigvis, men på en måte, jeg kan føre en hyggelig samtale med dem, men det er et eller annet der likevel som gjør at jeg på et eller annet tidspunkt i samtalen bare føler at ok, det er en avgrunn mellom oss i det vi ønsker oss. Og det mener jeg, det må vi få frem. Fordi, og det er for meg ikke det polarisering. Det er ikke polarisering å si liksom at noen politikere, de vil noe annet enn meg, jeg vil dette. Og så vil de noe helt annet. Det er ikke nødvendigvis en gruppe man setter opp. Man setter ikke opp oljearbeidere mot de som jobber i vindindustrien. Sant? Men man snakker om hvilket samfunn man vil ha, og jeg mener at egentlig så er det litt sånn hyggelig å være i Stavanger. Sant? Det var jeg inne på ONS i dag og sånn. Ja, det er jo litt kjekt med de der folkene fra XR og sånn, for de er jo hyggelige, og det er jo god tone, og liksom. Men burde ikke de egentlig vært litt sintere? Altså, er det ikke god grunn til å være ganske forbannet på at ikke vi bruker de mulighetene, de fantastiske ressursene og de politiske mulighetene vi har til å bygge et samfunn ut som ikke ødelegger jordkloden vår? Altså, er det liksom, er det for mye å be om liksom, at vi faktisk skal tørre å snakke ærlig om at det står ganske mye på spill for de som kommer etter oss? Altså, det betyr, for de er det sånn, faktisk har forsvarssjefen sagt følgende. Det finnes veldig mye ting som er farlig i verden. Sånn? Miljøgifter er farlig, krigen i Ukraina er farlig, masse greier, det er pandemifarlige greier. Men det er to ting som er livsfarlige i verden. Det ene er atomvåpenkrig. Det er dritfarlig. Og så er det klimaendringene. Det er livsfarlig. De to tingene der. Og vi oppfører oss som klimaendringer, det er sånn, ja, det er litt sånn, vi kan diskutere litt sånn, ja, kanskje det tiltaket hadde vært kult, eller som om det var hvilket som helst annet problem vi skulle løse i samfunnet. Men det er en eksistensiell krise vi står overfor. Og det er vanskelig å fatte og begripe det, at det er det det egentlig ungdommene kjemper for. Og jeg må si, jeg blir litt sånn, det er jo trist at når jeg var her for 5 år siden i Stavanger, og da sto det liksom masse ungdommer her, som var veldig oppgitt over foreldrene de som jobbet i oljen. Altså, okay, de hadde sånne enkle fortellinger om liksom, at vi måtte slutte med å ødelegge jordkloden vår. Og at de nå på en måte er parkert. Og Jonas skryter at det er 100 stykker her. Sant? Det er fint, men hvor er de tusenvis av ungdommene som var der, som 13, 14, 15-åringer? Og hvis det virkelig er sånn at de er deprimert og har mistet troen, så har vi og min generasjon et ganske stort ansvar for det. Og det skjedde ikke av seg selv. Equinor kjørte kampanjer, sånn, stol på oss. Her er liksom unge i dag, vi fikser fremtiden for dere.
Så de brukte vanvittig mye ressurser på å stoppe hele den, det opprøret som var på gang i 2019. Og selvfølgelig kommer det tilbake igjen. Vi vet jo at klimaendringen blir ikke vekket. Det kommer til å være livsfarlig også fremover, med mindre vi fikser det. Men vi taper jo tid for hvert eneste år som går. Og det synes jeg vi liksom, vi må kjenne litt på dette innimellom. At det er jo ikke greit å drikke øl med de folka på ONS og tenke at vi vil det samme. Vi vil helt forskjellige ting, og det må vi tørre å utfordre dem på å si. Og være helt tydelige om at vi ønsker oss et samfunn som tar vare på velferden til de som kommer etter oss. Tusen hjertelig takk. Vi kommer til å fortsette oljedebatten i hvert fall ett år til, og det kan hende at den løper litt inn i neste stortingsperiode, tror jeg. Ja, men tusen takk for siste ord, Une og Arild. Og så er det mulig å henge her, Dag-André, da. Yes. Og ta en pils og snakke. Så hvis dere hadde spørsmål og så det var noen hender, så huk tak i oss. Så tusen hjertelig takk for at alle kom. Jeg gleder meg til å vinne valget med dere i Rogaland.